Hallo alle sammen, da er jeg her igjen med litt bedre skru-rekorder og litt greier, sammen med han Henrik. Hallo. Hei, da tenkte vi skulle prøve noe vi har prøvd før, som vi faktisk har fått request om. Og det var... Surviving Games. Yes, det har vi fått request om, og det vil dere få på serveren. Du, hva du heter? Jeg har ikke gått på serveren. Åja, da er det jo. Har du blitt band? Nei, ja. Åh, shit, jeg sitter så rålig. Så dere ser, så snakker jeg nå med han på Skype, sånn at det blir bedre å høre han. Hallo. Ja, er du der? Ja, jeg er, men jeg venter jo på deg. Ja. Er du inne? Ja, ja, jeg er gått inn jo på Hypixel. Ja, det var 60 sekunder. Åh, ja, jeg ser, ja, herregud, nå ser han. Du har sendt meg en... Nå skal vi spille Murder Mystery, eller Sky... Nei, det var Survival Games, den er. Yes, men du... Kjøpe det! Bare går du inn på en sånn. Jeg aner ikke hvor Survival Games er. Skal jeg finne... Du bare går på den der greia, da står du jo det der sverdet. Ja, men det er blitt Survival Games. Er det det samme? Yes. Solo, eller? Du bestemmer. Ok, først skal jeg velge med et kit. Ja, fort da. Så no kits og sånt. Jeg står bare, jeg står bare på en lobby og kuker litt mens. Jeg tar med solo, jeg. Ja, jeg gjør det. Og så vi driter jo teamet, vi bare springer til Helsinki og ser om vi møtes på slutten. Ja, jeg må velge kit, herregud. Night. Hva kan det være tasseren i? I. Hva er det? Kill effect selection, ok. Oh, the game starts resistance regeneration. Klar som deg. Er du klar? Hæ? Ok, er det vareide som står der borte? Ja, det er det. Står det vareide over han? Det kan ikke jeg se. Det er alle tallene. Ja, åh, jeg må springe! Jeg følger etter han. Ja, bare la meg være i fred, du. Han er sykt god. Jeg blir jaget! Jeg kjente det var noen som slo etter meg. Au, jeg hadde datt litt ned i trappa, tror jeg det var. Bare i det, vent! Jeg må stikke, jeg kan ikke vente! Ikke du! Bare i det. Åh, den var i det! Det er jo faktisk han! Jeg tror det er han, Dennis! Er det? Beskytt han, beskytt han, beskytt han, beskytt han! Skriv i chatten, spør om det er han. Jeg bare spør... Kan vi ikke komme oss ut av katedralen? Er vi stakk her inne? Her står det i kista. Jeg tar det. Yes. Har du fått noe? Ja. Vet du hva jeg fikk? Sexy pants. Sexy pants. Yes. Jeg har svært. Jeg har golden sword og stone sword. Og jeg så en fyr. Han forlette meg, tror jeg. Hva er det, er det deg? Han hoppet ned i laven og døde. Jævla idiot. Må det gå? Ah ja, du kan faktisk overleve, men jeg gidder ikke. Så hva er det han? Han heter Sander 20, så nei. Jeg er sikker på noe. Jeg bare tar og... Jeg skal bare ta på meg buksa. Du, jeg nært deg. Jeg blir drept! Hjelp! Skubbi du! Og er det deg? Hæ? Jeg ser spøkelset ditt. Ja. Jeg blir drept av Skubbi du. Heiter han Skubbi du? Nei, han hadde Skubbi du skin. Hva sa han?
Det der er ikke Scooby-Doo. Hvis du ser nøye etter, så ser du halsbåndet. Å nei, faen, det er Scooby-Doo. Å ja, det er det. Skal vi ta en ny runde, da? Ja. Skal vi ta Skywars? Og du gikk inn på noe helt annet. Jeg tok en runde til, jeg. Ja, tar du vi Skywars etterpå, da? Ja. This game is dumb. Det er en som skriver. Jeg så jo. Men vi overlevde i hvert fall lenger enn vi noen gang har gjort. For å si det sånn, vi er ikke de beste på survival games. Ja. For å si det sånn, jeg var en av de beste. Det er ikke rart at vi ikke ofte spiller det. Jeg var en av de beste, men så sluttet jeg å spille det, og så ble jeg dårlig. Det som stresser meg i den forbaskede domen du har over hodet hele spillet. Nå må jeg stikke til fjells. Chalabais! Ah, sitt fast! Vent, ja! Å, shit! Var det deg? Jeg aner ikke. Jeg springer nede med sånne skog. Ja, jeg springer over isen. Åh! Åh! Ble jeg skotten på deg, eller var det noen som... Oh my god, oh my god, oh my god! Jeg blir drept! Åh! Oh. Jeg bare stikker av. Ja. Det er jo alltid folk som følger etter deg. Jeg blir fullt etter! Jeg kjente meg noen som slo. Da hadde du rett opp på fjellet. Jeg er på vei opp på fjellet. Ser du noen som følger etter meg? Jeg er død, ikke sant? Jeg kan spekte deg. Nei, du gikk på nytt game. Med feil, sorry. Vi går ut av det her gamet. Liv. Jeg har gjort det. Ja, det er det jeg gjør nå. Sånn er livet her også. Går du på Skywars? Nei. Skywars? Hvor skal vi gå på Skywars? Fordi det er gøy. Nei. Kan du gå på Skywars? Insane mod. Ja, det er det vi pleier å ta. Ja, det er jo bra. Insane mod, da får du diamond ting. Jeg må ta kista ned, og det vet du. Ja. Men husk, jeg må få to kista. Ja, men... Ja, det er to oppe, så liksom, du får ta hvis, ned. Hvis jeg finner sånn pickaxe og sånn, så får du det. Også, gå ned, gå ned. Hvis du finner armor, så får jeg det. Gå ned fort. Ja, jeg er på vei! Å, det går faktisk... Du kan bli angrepet med en gang sånn. Det er diamonds her. Jeg sparer dem til deg. Ja, men diamonds er ikke viktig. Snøballer! Jeg har en haug med snøball, og en bare stikk ned. Jeg har full rustning. Kan man bare ha 16 i en stakk? Jep. Og så har jeg lava. Ja. Jeg har lava. Jeg har et diamondsverd til deg. Skal du ha lava? Trenger du rustning? Se på meg. Ja, jeg kunne trekke litt rustning, ja. Jeg har ikke noe her. Skal du ha lava? Jeg kan jo kanskje da, men... ja, takk. Og så vil du ha et diasverd. Ja, takk. Det ligger et diamantsverd. Nei, jeg tok det. Passer du på inngangen nå? Ja, jeg hjelper over å sortere litt. Ja, jeg håper å klippe på meg. Jeg trenger å ha fram litt snøball og sånn, tilfelle det kommer noen. Ja, jeg la et par snøballer Hatinga. I kista. Jeg la et par snøballer i kista. Husk, vi holder basen. Mm. Ja. Vi er feige folkens, men it's just who we are. Hvor sånn vi er. Det er diamonds her! Ja, jeg vet det. Kjem du? Og jeg tror vi blir angrepet snart. Jeg tror det. Jeg bare begynner å blokke, jeg. Jeg jobber at en kiste er safe. Jeg bare begynner å blokke her nede. Ja, ikke blokk. Ser du her, jeg lager en trapp, skjønner du. Jeg ser deg, jo. Men jeg bare, jeg ser deg der. Men jeg bare blokker rundt her. Ja. Men jeg har bare 8 blokks. Ja. Ok, da får jeg fikse litt flere. Og der har jeg bare en blokk igjen. Sånn, du trenger bare noen få blokks til. Ok. Jeg har bare mat. Ok, sånn. Jeg hadde akkurat nok. Og så har vi et lite kikkhull. Ja, men vi kan ikke ha... Du, jeg tror vi... Jeg skal gjøre noe her. Vent litt, flott deg.
Sorry. Jeg bare passer på at ingen kommer over. Fan, jeg husker før så ble alle slipp ved lava på oss. Ja, det er helt sent. Har du blokket igjen her? Så ikke... Ja. Du vet, så... Nei, men her så klosset som jeg, vet du. Så her, klosset som jeg, så bør vi kanskje legge en blokk der. Ja, det er det, det jeg holder på med. Flott, jeg. Ja, så ikke jeg tar det så mye da. Men har du seilet i kista her, så vi kan ta det? Ja, det er jo derfor jeg lagde trapper. Ja, den der nede er min, så det kan du bare bygge opp. Ja, den her er min. Hvis det er sånn vi burde... Nå må det noen få sekunder før vi kan lute igjen. Å, det er jo litt snøballer. Jeg tar mer snøballer. Ser du, det er navn over oss. Det er kista. Ja, men jeg så navnene. Det bevegde seg jo. Ja, det er det. Å, shit. Det er det. De kommer seg inn. De kommer seg inn. Fort, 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 fort. Hvor skal vi? Snakker du av? Nei, jeg er her oppe. Jeg holder... Å, herregud! Hva faen? Nei, de kommer! Ja. Sorry for banninga der, men vi må... Åh, shit. Gud, hvor er det spott? Hæ? Gud, hvor er det spott? Ok, Skvatt du også? Ja. Ok, kanskje vi skal ta Teams Normal? Jeg tror vi fortsetter med Insane, for da får vi bedre ting. Ja, men husk det for andre også, da. Så, derfor tar jeg... Normal mode. Teams Normal. Aha. Og nå er Diamond sjelden. Det er derfor det er bra. Yes. Åh, vi skal også derfor bare skal ha karneval på skolen, da. Ja, det er jo bedre å ha en karneval på skolen enn å ha matte og norsk. Mm. Vi har jo matte og norsk. Du vet den siste uka før jul. Da pleier det å være sånn juleverksted. Nissefest nå der, ja. Ja. Vi fikk bare nissefest, men for eksempel juleverksted og alt det der den siste uka, det fikk vi ikke. Læreren vår ga ikke oss det. Hva faen? Vi fikk... Da! Ja. Hva var det? Det var noen som... Angrep oss. Ja. Ja, det var jo... bra. Altså, faen, denne episoden må jo hete Vi suger. Ja. Og forresten, sub på meg. Det er viktig. Ja, sånn sær sub på han, Henrik. Det er viktig. Han trenger flere abonnenter. Jeg har faktisk ni abonnenter nå. Å, nice. Jeg har 11. Ja, jeg har snart 10. Det mangler en. Så please, skaff meg flere abonnenter, folkens. Jeg hadde 12, men det var folk som ønsket på meg. Hvor er det kommer meg ned her? Å, heller herre. Du, det er min kiste, du. Peace off. Peace off. Ok, de kiste. Det var det. De kisten. Du, det er min kiste. Peace off. Peace off. Det var min. Oh, holy shit. Det gikk telefonen i gulv. Tok du tingene mine, du ting? Ja, du, ditt asshole. Ja, ok, du skal få den tilbake. Mm. Så her, se kista. Little shit. Ja. Det er bare dritt. Det lå sikkert masse drittbra ting opp her, så har du knabbet. Nei, faktisk ikke. Det der var det. Ja. Vi har en avtale, det vet du. Steinkisten er min. Passer du på oppe? Ja, uansett. Det er en som heter Elvis Boss. Hva i... Elvis Boss, det dummeste jeg har hørt. Det komiske er, jeg har hatt en katte, så heter Elvis. Hæ? Jeg hadde en katt, så heter Elvis. Elvis og Pelvis. Jeg hadde en uten glad, så heter det. Åh, Gud! Nå er det snart. Har jeg snart til subs? Han håret kommer. Kommer han håret, herregud. Jeg kan ikke se han nå, håret. Han håret, han drar seg i hår. Han håret? Ja. Har du stått over til midten?
Ja, har ikke Å, du? du din lyver! Nei, jeg har ikke. Jeg kødda, jeg kødda. Jeg ser deg jo! Nei, jeg er faktisk bak, nei, under her. Og der er du. Det er Ja, fint, hei. det! Det er fint, det drept fienden. Har du diamond sword? Jeg lagde. Jævla... Sorry, folkens, at jeg banner, men jeg har ikke spilt på en god stund, så det... Satan, du er stygg. Og så, folkens, så har jeg recordet den nye episoden med Minecraft Story Mode. Hvis dere vil ha den ut, så bare si fra. Minecraft Story Mode, det er sykt løst å gjøre, men hver gang jeg skal laste det inn, så kommer det opp noe bullshit. Nei! Ah! Burde du angrepe den? Ja. Å, han helvete. var bakfra, tror du kastet noe på meg? Er du død? Ja. Kastet du sånne Ender Pearls? Nei, det er en person her. Ja. Jeg døde. Ja, jeg gikk jo vi fra holdt, øya. Vi har holdt på i 15 minutter, nå holder det. Ja. Folkens, jeg kan bare kalle denne episoden vi suger. Det er litt sånn trist episode, men jeg får bare gå. Vi er ikke så gode, men... Ja, så vi snakkes en annen gang. Ha det bra!